Altså, de var så langt inn I skapet som HIV-positive. Det var en homsegruppe, og det var HIV-positive. Og begge to, det var sånn to svære minustegn foran dem. Slik at jeg fikk ikke lov å vite hvor de møtes, fordi det var den leiligheten som var stort nok til å ha disse møtene, og jeg fikk ikke sett noen av dem I ansiktet. Fordi, altså, de virkelig, altså, for all del, altså, hvem var jeg? Altså, I et samfunn som var, alle de der var født I Sovjetunionen, og på en måte opplevde at Latvia ble fri på nytt igjen. En del av utfordringen med HIV I Latvia at hvem smittet speiler ikke samfunnssammensetning. Det var litt sånn, det var lov å vite det, men det var ikke lov å snakke om det den gangen. Det var massivt flere russere enn befolkningstall som lever med HIV. Og det har litt med situasjon og sånt. Jeg fortalte ikke om det, men hun som var leder på den LRH-lignende gruppen da vi kom første gang på besøk, hun psykolog, og hun ble også bli aktiv I den dialogsprosjekt. Hun og jeg snakket oss inn I fengslene, fordi de segregerte de HIV-positive. Og det var en bestemt fengsel I Riga, hvor mindreårigen varetekts HIV-positiv ungdom ble satt I 3 rom og fikk ingen besøk. Altså, de som jobbet der, de ville ikke ta på dem. De brukte stokk for å få dem til å gå rundt. Vi gikk inn og klemte på dem, og folk var helt sjokkert. Og det var ganske voldelig. Det var flere ganger vi møtte opp der, og folk hadde mistet tennene, det var en fortsatt blod. Og sånn. Det var helt elendig situasjon. På vilkårene. Og det ting som vi har fått Latvia bli tvunget av EU og også av Norge, det communicable diseases, de fikk penger. Vi besøkte Oslo fengsel her med en delegasjon fra Latvia for å se hvordan det kan gjøres, og hvordan du kan møte folk med HIV, og det ikke noe farlig. Og Jolante heter hun. Hun og jeg underviste, han satt med 150 fengselsbetjent og fortalte om HIV, AIDS og at det var helt fint å klemme, og du måtte ikke være redd og visse forhold, men hvis du ikke skulle drive med noen ting som direkte skadelig eller utveksling av væsker, så hadde du ikke noen ting å være redd for. Og det egentlig en fin fortelling der, fordi Jolante og jeg holdt på det som en av de tingene vi gjorde I dialogs etableringsfase. Og det var en dag I 2003 hvor vi har vært I fengsel, og jeg dro hjem som en sånn frivillig liv avsluttet, dro hjem og tok på meg smoking, fordi da skulle jeg være gift med en norsk diplomat. Det var statsbesøk. Da kom president av Finland til Latvia, og disse 2 presidentene hadde invitert alle representanter fra de baltisk-nordiske land, og min partner den gangen var chargé d'affaires, han styrte ambassaden I fravær av en ambassadør. Og vi møtte opp på The Blackfriars House, eller noe sånt, en sånn kjempegammel hus midt I Riga sentrum. Da var det 88 til stede, 40 par, og disse 4 på toppen med de 2 presidentene og deres ektefeller og sånt. Og da stod vi 40 par, 40 menn på den ene siden, og 39 kvinner og meg på den andre siden. Så den synlige biten på en måte, fordi sånn var det, og man gikk opp og ble presentert, og så gikk man inn og satt seg ned. Og så tenkte jeg, altså, det en fin ting å være med på en statsmiddag. Jeg som statsviter og sånne type ting, og tenker, ja, altså det chamber music fra oppe I etasjene, og det ene rett etter den andre. Og så tenkte jeg, ja, men hva har skjedd I dag? Hvilken innbydelse var egentlig det vanskeligste, det mest ettertraktet å få? Og var det en av 88 på en statsmiddag, eller var det en av 2 som slapp inn forbi ganske mange barrierer inn I en fengsel hvor ingen ville se at det var mange ungdom
nesten alle kom fra statlig barnehjem som var blitt HIV-smittet på grunn av russing. Altså, vi hadde 10-åringen som hadde stukket seg og ble HIV-positive på grunn av injiserende av heroin eller andre stoffer og sånt. Altså, det var en helt annen verden. Og vi to, Jolanta og jeg, vi fikk lov til å komme inn dit og se med egne øyne og gå ut igjen. Og så tenkte jeg, ja. Det er kanskje det som var det viktigste ting som skjedde den dagen. Ikke fanfare, og ikke fin middag, og ikke disse talene som jeg ikke husker. Men jeg kan se disse ungdommene. Og jeg vet at ting har endret seg siden. Og der var det den lesbiske alenemor, Jolanta, og meg, som var på en måte et registrert homofil mann. Folk virkelig gjør en innsats for å bevege ting fremover. Og det ligger på oss. Og ikke gi oss, bare fordi det er bekvem i Norge. Og det er fint i Norge. Vi får la amerikanere være rare, og vi får lære andre til å ikke bli med i tiden og sånt. Vi skylder hverandre, og vi skylder i hvert fall barn og barnebarn fremtiden, at vi ikke gir oss nå. Men sier at godt, vi er kommet hit, men vi må videre. Vi må ikke gi oss. Og vi må støtte alle andre der hvor de er, og hjelpe dem videre på deres prosess, deres utvikling.